Hver uke forteller vi historien om forfedrene til en av deltakerne. Og i dag er det Klaus sin historie vi får høre. Klaus Dalvang, født en tidlig vårdag i København. Det er 1967. Che Guevara blir skutt i jungel i Bolivia. Det brenner i Ålesund og flere norske byer. Og i London dukker verdens første minibank opp. I 1774, 240 år tidligere, blir mannen på denne papirsiluetten født i Tybjerg i Danmark. Siluetten er av kunstneren Frans Liborius Schmitz. Mannen i familieidyllen, med glass i hånden, er Christian Sorterup. Men hvordan havnet han her? Fortellingen om mannen som har alt, begynner med gutten som mistet kanskje den viktigste av alle. For Christian vokser opp i København, og er bare 6 år gammel når moren, Martha, dør. Tilbake står faren med ansvaret for Christian og søsknene. Men i en folketelling fra 1787, når Christian er 13 år gammel, bor han ikke hos far, men hos ekteparet Jelling Bæger. Sannsynligvis har ikke faren greid å få endene til å møtes, og gitt fra seg omsorgen for Christian. Og kanskje var det til beste for ham. 10 år senere har han klart å komme seg opp og fram, blitt vinhandler og eier nå et gjestgiveri i Nestved, en liten by helt sør på Sjælland. Han får monopol på salg av vin og fransk brennevin. Christian er blitt en velstående mann. Og han har møtt kvinnen i sitt liv, Christine Magdalene. De gifter seg i Garnisonkirken i København den 20. oktober 1797. De får flere barn. I 1810 kommer Lovisa Augusta til verden, Klaus sin tipptippoldemor. Når Christian dør, 70 år gammel, etterlater han seg en arv som sikrer framtiden både for barna og hans kone. Enken Christine kan leve på familiens midler fram til hun går bort, 88 år gammel. Datteren Lovisa Augusta gifter seg med Jørgen Tornø, forvalter på Flenstofte hovedgård på Fyn, en betrodd stilling. De to får datteren Anna Birgitte, som 22 år gammel gifter seg med sognepresten Johannes Julius, også det en mann som tilhørte samfunnets øverste sjikt. I 1874 kommer Jakob Julius til verden i Aalborg. Han velger en annen vei enn sin far og blir lærer. Han gifter seg med Olga, og i 1909 kommer Viggo Johannes til verden. Han gifter seg med Else Margrethe, og de får sønnen Nils, som ble faren til Klaus. Vinhuset i Nestved står der fremdeles, stedet der Christians suksess som vinhandler startet. En ung mann med ståpåvilje og kløkt, i en tid da det var hårfine grenser mellom å lykkes og mislykkes. Kanskje bor det noe av vinhandlerens handlekraft i Klaus?